halv time siden å reise fra Bergen, så vi endelig kom til Frøya. Vi gjør for å kjøre oss jævla sent, så derfor er vi litt forsinket. Så, men sånn er livet. Nå har vi lagt litt om og styrt på, så nå skal vi deile med mat og rett i seng. Hva skjer i morgen tidlig? Så må vi komme oss litt tidlig opp, få båten ned og få det på sjøen og se over alt. Så kommer Goldfish klokken 10-11. Så vi har egentlig mye å gjøre i morgen. Og fylle bensin. Fylle på 1000 liter med bensin, så er vi klar. God natt. God natt.